56, 56. Følelser, følelser. Har lyst, har lyst. Vi har lyst, vi har lyst. Vi har ikke lyst, vi har ikke lyst. Være redd, være redd. Jeg er redd, jeg er redd. Jeg er ikke redd, jeg er ikke redd. Ha tid, ha tid. Han har tid, han har tid. Han har ikke tid, han har ikke tid. Kjede seg, kjede seg. Hun kjeder seg, hun kjeder seg. Hun kjeder seg ikke, hun kjeder seg ikke. Være sulten, være sulten. Er dere sultne? Er dere sultne? Er dere ikke sultne? Er dere ikke sultne? Være tørst, være tørst. De er tørste, de er tørste. De er ikke tørste, de er ikke tørste.